Henrik spelar Ori and the Blind Forest. I tell you, Pepsi Max, it's the shit, man. It's like so good, you gotta just play it. Hallå folkens, Henrik här och välkommen till någon episode av Ori och sån. Oreo och den blinda skogen. Ska vi se, vi ska ju köra här. Vi ska nedover. Där var sån där, vet du. Ska bli spidda han där. Okej, drit i den där. Vi vandrar nedover i det fjärna. Ska vi se. Vidare! Vidare! Till evigheten och förbi. Ska vi se. Vi kan gå vidare ner. Vi tar det upp på uppover vägen. För det är så kult. Det är så här jag ska landa. Come on. Okej. Det är väldigt spännande att det bara är någon vissa städer i spelet jag har peiling på hur man kommer in i en gång. Hans andra städer kan jag till punkt och pricka. Som så för exempel jag visste att den var där. Det hade jag inte trängt kart eller att se. Så. Ska vi se. Yeah! Oppover igen. Var det en gång man brukar en vanlig måte å komme opp her. Men det er jo litt spennende. Vi kjører så lenge til jeg tror det skal være livestream. Klokken er sånn 7:45 nå, og de pleier å begynne 8. Så jeg er spent på hva de faktisk kommer til å spille. Jeg håper at de skal spille Ori. Det hadde vært kjekt. Okej. Jeg har vel egentlig ikke så mye jeg snakker om akkurat nå. Men jeg har snakket alt for mye hele tiden, så det er jo kanskje bare greit med en liten pause. Ja, skal vi se, nå kan vi jo gå inn her. Skal vi se, nei! You can do it. Yes. Okej, ned här. Au. Kanske jag må följa en save point här. Åh, gud. Come on. Don't mess it up. Don't mess it in. Ska vi se. Don't mess it down, både sagt. Det är det motsatta av att vi ska in. Ska vi gå upp? Nej, vi ska gå in. Det gir ingen mening. I hvert fall. Åh gud. Jeg hater at denne kan falle på deg. Hvis du ikke er klar over i det hele tatt at denne er der, så funker det av og til nesten litt som en jumpscare. Og det er ikke noe kjekt. Jumpscares er ikke min ting, for å si det sånn. Hva er det jeg driver med? Åh gud. Åh gud. Yes. Kanskje jeg burde heale. Sånn. Ah, yeah! Men så der må vi komme fra en annen vinkel. Men så, oi! Du var med en skummel en. Og der er en liten bøy. Han kan ende opp med å bare trille på gulvet der, eller trille på bunnen. Og så bare, ja, tidspåner. Det er ikke noe mer her nede, sant? Nei. Ok. Der vet jeg ikke om jeg klarer å komme meg opp enda. Nei. Ok. Jeg kan gjøre det fra en annen vinkel da, men nå har jeg ikke energi nok til å komme igjennom der uansett, så vi tar det en annen gang. Skal vi se, tilbake igjen. Yes. Viktig å save innimellom. Dum-dum-dum-dum-dum. Du-du-du-du-du-du-du. Vi fortsetter oppover, manuelt. Vi kan utforske verden sammen.
du och mig säger slash säger värt. Där ropar vi värt. Ja, för det är ju nog mer här, va? Ja. Är det inte käckt, folkens? Är det inte käckt? Hej, har det väldigt käckt. Jag hoppar där, har det. Selv om jeg ikke snakker så mye akkurat nå, hvor vil jeg? Der bort kan jeg gå. La oss ta turen, folkens. Til det ukjente. Til det vakre. Skal vi se. Opp der. Så fint. Ok, kanskje jeg burde oppgradere noe. Ultra light burst. It increases the strength and radius of light burst. Men kunne man bruke light burst? Allows aura to charge dash. Alt det, to attack enemies. Og der er breathe water. Nei, breathe. Water breathe. Eller at det ikke breathe water. Nå kan du puste vann, Henrik. Kom igjen, bare putte det inn i lungene. Bare puste inn, så går det bra. Skal vi se. Ja. Allows triple jump. Den må vi jo ha. Den er jo kjekk. Jeg vet ikke hva jeg vil oppgradere. Men vi kan jo bruke to på hver. Det er jo litt spennende. Eller vi kan bare kjøre alt på water breathe. Ja, det kan vi gjøre det. Sånn. Dette er det vi går for nå. Nå kan jeg puste under vann. Det er deg. Au. Ok. Nå kan jeg dra ned her. Aji. Og så kan jeg samtidig ta og åpne den her, sånn at den er åpnet. Det var jo der med Triforcen. Skal vi se. Let's continue. Ja, jamen sånn. Come on. Åh, Gud. Vent, jeg kunne gjøre et eller annet med LT. LT kunne jeg ikke. Nei? What? Hva skjedde det jeg valgte at jeg kunne gjøre et eller annet greie med LT? Jeg tror kanskje jeg må søke noe opp, altså. Kanskje jeg misset et eller annet. Jeg er litt sånn forvirret angående de nye featuresene i spillet. Det er jo ikke noe her nede skal, sant? Nei. Jeg vet ikke hvorfor de har et vann her med en liten hule når det ikke er noe poeng å dreie inn i hulen. Det er veldig rart. Se, Gud. Gud, hva er det jeg driver med? Se, her har vi jo vært. No need to go there. Se. Og dette her vet jeg ikke hvordan å åpne nå. Det må vi finne ut av. Den der er også ny, tror jeg. Den der lampen der. Jeg antar at jeg ikke skal gå opp der. Kan jeg gå inn her på nytt? Det kunne jeg ikke i den originale versjonen. Da var det sånn at du måtte ta alle tingene på veien, for ellers så ble det ikke noe av... Jeg glemte til deg en ting, så det var veldig bra at jeg kunne gå gjennom det på nytt. Herlighet. Ja, men da må vi gjøre det til en annen tid. Jeg gidder ikke å gå gjennom den allerede nå. Jeg kan ta den mot slutten av spillet. Se, det er jo et eller annet der oppe, men det klarer jeg ikke å nå nå. Vekk med deg. Jeg liker deg ikke. Yes. Ok. Her er en cutscene. Vi bare må se hvis vi ikke teleporterer, vil jeg tro. Yes. Hun er ute etter oss. Hvorfor
vet vi inte. Hon hatar Lisa. Hvorfor? Vet vi inte. Ska vi se. Men vi ska finna ut av det. Spoiler alert. Den här kan vi slå ned nu. Ja, då öppnar den där vägen sig i alla fall. Så det är en anledning att jag känner till. Men andra ting i spelet här är lite mer osäker på de nya tingarna. Ska vi se. Åh gud. Hej, hej. Vadan var det stället där nere därför? Ja, det var det. Jag är bara blir lite sån usikker. Ska vi se uppe här. Ja, när så kan vi uppgradera KT längre. För kände allt så gott. Jag följer att jag inte känner någonting. Nej! Få mig upp! Där ja! Nej! Då må du vara lite med här. Åh gud! Åh! Så! Åh! Haha! Yes! Det var litt sånn akkurat. Nå begynner vi å få veldig mye energi. Og veldig mye liv. Må man være closere når man skal gjøre dette her? Eller at det må være det på en måte. Vet du ikke. Kan være en som bare ild spiller meg det. Der. Men hvorfor måtte jeg drepe de da? Jeg trengte jo de for å komme oppover der. Ja, ja. Det går fint. Ska vi se. Yes. Secret area nummer 2. All the secrets. Hvis dere ikke har prøvd dette spillet, så kan jeg virkelig anbefale det. Det er ordentlig kos. Ta så kos som det ser ut for meg å spille. Og gang den med sånn 2 eller noe. Jeg vet ikke. Og da har du kokosleder å spille. Skal vi se. Skal jeg gå ut der? Jeg vet ikke. Det er jo også litt nice å begynne å gå bort ved her og sånn. Og så skal jeg jo bort ved her egentlig, så... Jeg kan komme tilbake til den der. No hurry, you know. Skal vi se. Yes, jeg nådde den. Jeg var litt usikker. Er det noen vei opp der egentlig? Det ser ikke sånn ut. Nå er det sikkert edderkoppene tilbake, så nå kan jeg komme meg oppover og sånn. Du, jeg trenger deg. Join me. Yes, come on. Nei, ja. Sånn. Det stod det derfor vi ikke kom til oss inn enda. Skal vi se videre bortover. Ah, vi begynte å bli ganske oppe. Hva skjedde der? Det faltes litt som om han droppet en input. Men det kan hende at jeg bare aldri touchet ordentlig veggen, som jeg trodde jeg gjorde. Ja, ja. Skal vi se. Inn der. Ah. Så kos, så kos.
Nu är spörsmålet, kan jag komma mig upp här? Det ser det verkligen inte ut som att jag kan. Det ser ut som ett ställe du ska komma ifrån. Vad har du detta ställe egentligen? Det ser inte ut som det är något där en gång. Det är ett mysterium för en annan gång. Au. Här har vi tre. Okej, ska vi se. Yes. Småfular och sånt. And no match for me. Nej, har du satt en spärre? Åh, varför gör du detta mot mig, dumme spel? Kan jag alla det året driva med? Och mobilen min ringer, så BRB. Hallå folkens, där var jag tillbaka. Ska vi se. Vi har väl spelat sån ett kvarterstid nu eller något. Men jag har funnit ut att jag är nöjd till att göra lite sånt ting och sånt. Så det blir en lite sån kort episode. Så jag kommer bara till att spela i 5 minuter till. Och så ser vi att det är det. Hva skal jeg oppgradere? Triple jump krever jo 3. Jeg har veldig lyst på triple jump. Ja, vi går fra. Sånn. Så 2 til for å få triple. Skal vi se. Så med mindre jeg har noe annet jeg har lyst til å gjøre, så går vi bort her. Jeg kan ta ting her. Jeg kan kanskje gjøre mer ting der nå. Men vi venter med det. Vi tar først og går bortover her. På tur. Skal vi se. Vi kan ta en slags loot run senere. Eller sal run, jeg vet ikke hva man skal kalle det. Ah, kom an. Ah, jeg hater at jeg ikke har triple jump her. Jeg pleier å ha det. Skal vi se. Yes, ok. Ja, hjelp meg. Hjelp meg, ful. Hjelp meg. Yes. Ah, yeah. Jeg vet ikke om jeg vil en gang, egentlig. Skal vi se, det var vel egentlig ikke noe mer spennende. Åh, vent! Hallo! Den der spaken er ny. Du var ikke her før. Ja, kom an. Hva er det du åpner da? Ok. Så nå er det at du var nødt til å gå nedom før du går opp. Greit. Det er også lukket her, men det er vi må være på andre siden for å åpne den. Det der blir liksom en snærvei fra et annet sted. Skal vi se. Det er veldig kult med det at du må liksom ta og åpne sånne snærveier etter rundt omkring du har vært tidligere. Sånn type metrovania da, tror du. Skal vi se. Det er ikke noe her, sant? Jeg bare tenker alltid at det er noe her, siden det er en sånn veldig fin sånn stein å holde fast i der. Jeg tenker også liksom at det er alltid... Oh god! Oh gud, som det legget er! Jeg tenker alltid at det er noe... Ja, inni der. La oss se... Vi skal opp her, men først vil jeg ut her. For å sjekke hva som er her. Skal vi se... Oh gud. Ok. Så det er over der vi skal. I know of this place. The feel of the air, the path to the west leads to the Misty Woods Trail. Men, Kuro, bevokta her. Kuro looms up ahead, won't allow us to pass. Let us not travel further, lest we unleash her wrath. Ok, så jeg har ikke spilt så bra til noe i serien, men tro det eller ei, jeg har faktisk mer enn en gang
kommit härtill utan att döa. Och första gången jag gjorde det så var jag så dum att jag gjorde sånt som detta. Och därmed dödade jag på den måten. Så det var förfärligt fint. Musiken vi hör nu mens vi är här förresten är en väldigt fin melodi. Vi ska inte navnet på den akkurat nu. Det är ett land med You're riding the wind? Riding the air? Det var någon sån. Väldigt fin melodi. Och det är en måte du kan komma in här lite tidligt. Och det ska vara... Senare så får du en måte att komma in här. Det är det jag behöver säga. Och nu sker det så mycket grejer. Härligt, det är så mycket förstörelser. BRB igen. Okej, ska vi se. Åh gud. Vet du hva? Jeg tror vi bare avslutter her. Jeg forteller hva noen skulle fortelle i neste episode, for nå må jeg virkelig gå. Så stay tuned og alt det der, folkens. Så prates vi. Ha det bra, folkens. Ha det bra. Det kommer flere videoer. Like, comment, subscribe. Funky face. Stay tuned.